Da er vi live, gutter og jenter og piker og alle andre der i de tusen hjem. Velkommen til Bergen Offentlige Bibliotek sin spillstream. Jeg heter Lasse, og med meg i dag har jeg Grim. Han er da mannen med kontrollen i dag. Vi får se hvor mye kontroll han har. Vanligvis, vi mangler fremdeles dessverre en death counter, men vanligvis er jo den nødvendig. Hvordan går det med deg, Grim? Ja, det går greit her. Gleder du deg? Jeg gleder meg. Jeg er klar til å vise at jeg ikke trenger en death counter i dag. I dag skal jeg redeeme meg selv. Så dette her blir en 100% flawless speedrun, det er det du tenker? Ja, altså, det blir 100% flawless i det meste. Ja, men det er bra å høre. Nå har vi forventningen høyt oppe, og skuffelsen kommer til å bli tilsvarende avgrunnsdyp hvis du nå ikke lever opp til forventningene som du har laget til oss. Vi har jo også med oss Lene. Hallo Lene, går det greit? Ja, jeg er jo på bibliotekets fantastiske trådløse nett, så jeg er litt innet ut, men jeg er her. Ja, publikumsnettet vårt har en tendens til å være i perioder ustabilt, så hvis Lene plutselig begynner å se ut som en robot, så er det enten fordi nettet er tullet, eller fordi IT-avdelingen har byttet den ut. Vi får se hva som skjer. Hva er det vi skal spille i dag, Grim? Jeg ser at det er noen fine posemonstre på skjermen her. Monstre, det er posefigurer i alle de nydelige former som finnes. I dag skal vi spille Little Big Planet 3, utviklet av Sumo Digital. Det er aldersgrense 7 år. Media Molecule utviklet Little Big Planet 1 og 2, men Sumo Digital tok over når Media Molecule ikke hadde tid til å lage 3-eren. Sumo Digital har også laget en hel haug med andre spill, eller i hvert fall vært med å lage en hel haug med andre spill. Masse racing games, Outrun 2, Driver 76, Torca Race Driver og Formel 1-spill. De har også laget en hel sånn tennis, virtua tennis og den slags Xbox Fitness. Og mer i nyere tid så har de også stått for Hitman fra 2016 og Crackdown 3. Det høres ut som hva de utvikler. Altså, det er veldig stort spenn på hva de har laget her. Absolutt. Det ser ut som de er sånne prosjektarbeidere. Sånn du får lagt masse spill, antar jeg. Ja. Vi får nå se. Har du spilt noen av de tidligere Little Big Planet? Nei, dette er ikke Little Big Planet. Jo, det visste det er Little Big Planet. Har du spilt noen av de tidligere? Jeg spilte en av den til PlayStation 3 en gang i tiden, men det ble med 2-3 timer en gang, og så spilte jeg det ikke igjen. Ja, men da har jo i hvert fall du har erfart da, den originale utvikleren av konseptet sitt spill, så da kan jo du se om det lever opp til det de gjorde da. Ja, så mye som jeg husker, i hvert fall. Jeg har en ganske sterk idé om hva dette går ut på. Ja. Det ser jo veldig fint og lystig ut så langt, og det er jo veldig barnlig uttrykk så langt, veldig vennlig. Så den 7-årsalders grensen forstår jeg jo, og forhåpentligvis vil det ikke bli så skummelt for oss at vi er nødt til å slå av, fordi som jeg og Lene snakket om i podcasten her nå for et par dager siden, så er jeg en stor pyse når det kommer til skummelt spill. Men vær så god, Grim, du kan ta oss helt i gang, du. Skal vi ta og se hva vi har å se her? Ja, først tenkte vi oss å gå på Adventure Mode en liten stund, og så senere prøve oss på å lage egne kart og den slags. Ja. And pressing the action button. It's almost too simple. Jeg liker stemmen til han. Han minner meg om han butleren til Batman i de nye Batman-filmene. Ja. Lurer på hvem stemmeskuespillerne. Ok, her har jeg ingen mulighet til å gjøre noe annet enn å trykke på play, så da trykker vi på... Oi. Ja, vi kan tydeligvis... spille sammen med andre online her, men jeg tar en play on my own. Ja, nei, det er jo greit å i alle fall få føttene sine vant med de nye skoene før man deler dem med andre, tenker jeg. Ja. Det er greit å bli vant med danseskoene før man begynner i gallahallen. Like barn leker best, og jeg er helt unik, så da... det finnes man ord ingen like barn, så da har du lekt mye alene, Grim. When you visit Little Big Planet,
Ingen kommentar, jeg forstår. Beklager hvis jeg dro frem litt tunge minner. Men vi kan ta og begynne. Lena, har du, er du kjent med Little Big Adventure? Little Big Adventure? Denne serien i det hele tatt? Kanskje hun har datt ut. Ja, det er mulig at nå er IT-avdelingen på plass i kontoret til Lene, og bytter hun ut med det mest sannsynlig. Nei, der har vi henne! Har du meg nå? Ja, nå har det i hvert fall noe stemmer fra deg der. Ok, jeg har ikke spilt dette spillet. Ja, har du noe inntrykk, vet du noe om det? Nei, men introskjermen hadde en veldig fin kval som spiste tog, og han likte det veldig godt. Så du har fått et positivt inntrykk så langt? Ja. Ja, men det er bra. Hva med deg, Grim? Du har jo spilt eneren, og du trykket jo på noen knapper her på treeren før vi begynte i sted. Hva tenker du så langt? Det er veldig sånn float. Hva mener du med float? Altså, når du trykker, så flyter han veldig lenge. At han svever når du hopper, tenker du? Ja. Ok, jeg ser hva som skjer. Når jeg hopper inn i den rosa, så går jeg ut i den blå. Og når jeg går inn i den rosa her, så den blå, så kommer jeg ut i den rosa der. Ah, et eller annet portalsystem, da. Mm. Er dette her mekanikker som du kjenner igjen fra eneren allerede? Så langt nye greier. Er det mye det samme, sånn sett. A bundle of naked woolly innocence. Ja, det vil jeg at du skal klippe på deg, det er vel en grei regel å ta med seg videre. Det er ofte greit å klippe på seg selv om man sitter på hjemmekontoret. Ja, nei, jeg har heller ikke spilt dette spillet her. Jeg har kun folk spiller det på biblioteket. Det er jo faktisk et superpopulært spill av det her. Og det virker som altså spill i seg selv og spille de banene er gøy. Men det er også altså, det er en sånn level-editor-funksjon i dette spillet, der du kan lage egne baner som du kan spille selv, eller som venner de kan spille, og det er også superpopulært. Så det blir jo spennende. Først, nå skal vi jo spille dette her spillet sånn som historien er lagt ut, og så skal vi også forsøke å bruke litt tid på den editoren litt etterpå, se hvordan det fungerer å lage egne baner, og hva muligheter man har der. Så det gleder jeg meg til. Jeg har alltid vært superglad i editors av alle mulige. Jeg har masse editor på mange spill. Ja, det er jo... Vi må se hvordan dette måler seg med Mario Maker og den slags. Ja, du kom jo med den sammenligningen før vi begynte, at dette her er liksom Mario Maker før Mario Maker. Vi får se om den forventningen når opp til, om det når opp til Mario Maker eller ikke. Ja. Nå, akkurat nå ble vi introdusert til en bowling hat wearing bad guy. Og vi blir skutt ut i verdensrommet, ser det ut sånn. Ja, det er vel kanskje en historie i dette spillet, men så langt vet jeg ikke så veldig mye av det. Nei. Kan du ikke skjønne, Lasse, du blir en naken woolly bundle, og så blir du skutt ut i verdensrommet. Du har gått alt for langt fram. Det jeg ikke forstår er hvorfor den valen har et tog som kjører rundt på seg. Det er det jeg ikke forstår. Det er der det begynner. Getting stuff ready for things. Det er en god ladeskjerm. Have you tried remote play with your PlayStation Vita system? You could be on the toilet right now. Right now. You don't know my life. The joke's on you, Little Big Planet. I am already on the toilet. I am always on the toilet. Hashtag hjemmekontor, ikke? Am I right? Altså, noen har sikkert mye plass, men hos meg så er hele leiligheten et rom. Nei, det er det ikke. Men, hadde det vært det, så hadde det vært et kombinert toalettkontor, så klart. Det hadde vært det beste. Så er det ikke hun som gikk på do mens hun var i sånn Teams-møte? Nei, det har jeg ikke sett på, og jeg tror ikke nødvendigvis jeg kommer til å google etter det heller. Nei, det var sånn der en Zoom-fails, eller whatever. Jeg har fått med meg at det skjedde mye, både nakne mennesker som går i bakgrunnen, og folk som reiser seg uten bukse, og mye dyr som velter over ting og sånt. Så det er vel egentlig som forventet, tenker jeg. Har dere opplevd noen store UL som i sammenheng med hjemmekontor? Eller hatt noe, hvis dere vil dele? Jeg har ikke hatt noen personlig, eller heldigvis, kanskje. Ikke noen kriser hjemme hos dere heller, Lena? Nei, vi er alt for profesjonelle for den slags. Ja, men det er bra. Jeg kan faktisk innrømme at hver dag nå under hjemmekontoret har jeg hatt buksen. Og det er egentlig over all forventning.
For poenget med å være hjemme er jo at man ikke trenger buksen på, så det... Ja, nei, jeg antar at den ljomende stillheten som kommer i baklyset av din uttalelse er vel at dette ikke er sant for oss alle. Nei, det er nok bare profesjonaliteten min som da skinner igjennom at jeg faktisk står opp og tar på meg bukse, da vet du at da er jeg klar for arbeid. Man jobber like bra i naturens drakt. Ja, det kan hende at bekledningen har noe å si, altså hvis du klær deg opp i dress og slips, så er du klar for den type jobb, men hvis du klær deg i joggebuksen og tanktopp, så er du kanskje klar for en annen jobb. Nå er det åpenbart mye narrasjon som skjer, som jeg ikke... Hva er den har rundt hatten? Er det et målebånd? Eller er det en sånn der... Eller er det en sånn der... Timer. Klokke-timer. Ja, for det er jo tenkt en eggeklokke. Stirring the pot. Men ja, hele visuelle uttrykket er jo så klart veldig cheery, veldig lighthearted. Så det er jo... De forsøker å treffe et publikum som ikke ser etter the dark, gritty experiences. Altså, de ser ikke etter shooter guys som opplever og skal bruke napalm mot krigsfanger. Det er ikke det de prøver å formidle. Lasse, prøver du å si at den hverdagslige syvåringen ikke vil spille Spec Ops The Line? Jeg tror nok den vanlige syvåringen har lyst til å spille Spec Ops The Line, men jeg tror ikke nødvendigvis det er noe den vanlige syvåringen nødvendigvis vil få glede ut av, eller bør utsettes for. Jeg... Det er veldig sånn barne-tv-følelse ut av dette, egentlig. Ja. Nå er det jo en stund siden jeg var 7 år, men jeg tror ikke du likte dette spillet når jeg var 7 år. Men nå likte jeg jo det meste av spill som jeg oppdaget når jeg var 7 år. Hva er det som skjer? Jeg ser det sånne ballonger med noen fjes og taler og sånt der. Ja, jeg får, når jeg sprekker disse her, så får jeg ting som jeg kan bruke i Creative. Og kun Creative World, du kan ikke bruke de nå, altså. Oi, ikke så vidt vet. Åh, triste kopper. Ja, de er jo veldig ustabile. Kanskje det er disse problemer. Well, it's a true story and still relevant today, as the danger of getting stuck in Little Big Planet is as real as it ever was. Ja, nå tror jeg du skal få mulighet til å kunne gjøre ting med de greiene, håper jeg i hvert fall. Det kan jo hende at denne historiemodusen egentlig fungerer som... Nå skal jeg være stille på noe viktigere. ...with your menu button and highlight the retry option using your left stick. Det er... Nå hadde vi hatt en death counter denne gangen, Grim. Så burde vi tatt pluss 1 her, tror jeg. Det var jo liksom system mandated. Oi! Det var en del av tutorialen, mener du? Ja. Ja, ok, det får gå for denne gangen. Men ja, som jeg skulle til å si, det kan jo hende at de bruker singleplayer-modusen som en måte å unlocke items du kan bygge i den der kreative modusen. Det kan jo hende at, altså, det er ikke sånn Lego-player funker. Det er jeg ikke helt sikker på. Ja, for jeg husker når vi spilte Lego The Hobbit her for et par uker siden, at da var det jo sånn at du kunne bruke de der Lego-pengene til å kjøpe noen greier, og karakterer og så videre. Men jeg er ikke så inne i det, dessverre. Hva er The Grab Button? Her igjen. Just press the action button. I need to collect them all. This station is defeat. Så langt føler jeg at denne tutorialen er ganske treig. Er det bare jeg som har det inntrykket? Nei, men det er sannsynligvis fordi at det er ment for barn at vi tenker at her må vi være skikkelig nøye. At det er veldig pedagogisk. Ja. Ja. Jeg liker stilen veldig godt, at det er liksom sånn, vi klater opp kjeks og... Altså, hele greien er veldig, veldig, du kan drag the spongy bits. Nå vet ikke hva du tenkte, men det var nok om at det ikke passet. Det var veldig barnevennlig. Men ja, det er veldig fargerikt, veldig livlig, veldig...
snill. Ja. Da må du være forsiktig med de der spongebitsene der, Grim. Oi, det var en større en. Nå føler jeg at det begynner å bli vanskelig å ha en samtale. Ja, sier du at vi må... Jeg synes det er litt creepy at han følger etter deg i en sånn svær luftballong som ser ut som fjeset sitt. Men, ok, tenk deg hvis du var i en butikk som selgte luftballongen, og så spør han, ok, hvordan vil du at luftballongen skal se ut? Jeg vil ha en luftballong som ser ut som fjeset mitt. Hva type folk er det? Altså, da tror jeg du egentlig... Da sitter du på Twitter hele dagen og slenger dritter folk, tror jeg. Ja, ellers er du en av de der ekte mennene som pranker konene sine. Men jeg føler at du også sitter på Twitter hele dagen. Hvordan klarer de ekte mennene å fremdeles være i et forhold, lurer jeg litt på. Ikke man en ekte mann før man pranker konen sin, det er det du prøver å si. Altså, det er vel den eneste ekte mannen her er vel du, tenker jeg. Så det er jo du som vet dette ting. Det er jo du som setter standarden, tenker jeg. Jeg er representativ for befolkningen som helhet. Det skal jeg ikke si noe om, men av oss tre er det du som har den nødvendige kunnskapen. Så du er jo snakkerøret her, ja. Jeg føler kanskje at min kone ville hatt en bias mot hva jeg sier her, altså. Men jeg er den perfekte ekte mann. Ingen feil. Hun setter alltid pris på når jeg kommer hjem med en luftballong som har formet seg til fjeset mitt. Ja, det skjer ofte altså. Eller er det bare et par ganger i uken, tenker jeg? Ja, når det seg hører bør. Å, det står ikke No Lives Lost, Grim. Mm. Eller var det at det ikke var noe... At jeg ikke hadde noen Lives Lost, at det var sånn? Kan være. Vi får se hva som skjer etter neste stage, hvis det også har... Hvis vi klarer å komme oss gjennom da, før, uten å dø for mye. Welcome to my airborne laboratory. Det er ikke vanlig ting å ha. Et airborne laboratory, ja. Det er litt flosshatten, litt rar teknologi. Jeg får jo litt sånn steampunk-vibber da. Mm. Og det hadde jeg jo egentlig ikke forventet, men det er liksom sånn der stål, jern... Hva kan du kalle det? Altså, hele estetikken er jo så klart ikke steampunk, men det er liksom elementer av steampunk inni der, hvis du skal liksom knytte det til en eller annen type sjanger på en eller annen måte. Så pedagogisk at de må fortelle oss at du ikke bør sette klistermerker på alt. De er åpenbart veldig oppmerksom på brukergruppen sin, de som har laget dette spillet her, og det er jo veldig kult. Ofte er det jo vanskelig å finne spill som fungerer for yngre spillere, men nå virker det som dette her... Dette kunne jeg anbefalt liksom til min kusines sønn på 7. Nå skal du klistre fjeset til Nana Pud på den andre. Sånn det passer seg der, det er vanskelig. Da må jeg trykke... Du må bytte stikker. Jeg tror det var... Har noen av dere spilt Resident Evil 7 noen gang? Jeg tar det som et nei. Nei, fordi der er det en sånn type perspektiv, en 3D-perspektiv-puzzle, der du har en boks, eller noe, som kun ser ut som et objekt hvis du har det, ser på det i rett vinkel. Og så må du aligne kameraet i en 3D-verden, til liksom du får det bildet der det faktisk ser ut som det. Og det er jo superskritt. Fordi du får jo egentlig ingen gode hint på hvordan ting ser ut heller. Og det er hva assosiasjonen er for her, for du skal få plass liksom innenfor den boksen her, og rette det opp på rett måte. Men dette ser jo heldigvis ut som en litt enklere versjon, siden det er 2D. Så dette her tror jeg kunne klart å komme igjennom. Og at det ikke da er sinne zombier som spiser deg der samtidig, det letter jo på presset, tenker jeg. Jeg føler det mangler litt her, da. Mangler zombier, tenker du? Eller press? Begge deler. Gjerne press av zombiene. Ja, men så langt har du ikke vært noen motstandere. Så langt er det liksom du har fått lov til å reise og... klatre og plukke med deg ting, så det er jo ingen fientlig motstand så langt, og det kan jo være veldig betryggende for spillere. Men de klistermerkene, jeg kan jo bruke den touchpaden på PlayStation 4-kontrollen for å liksom zoome inn og zoome ut som på en smarttelefon. Det var jo litt moro. Ja, den blir sjelden brukt på en god måte, har jeg merket på PlayStation 4-spillene jeg har spilt, så det er jo kult at de faktisk har tatt den i bruk. Og du kan ikke ha for mange pocket.
This is precisely why I want to introduce you to the all-new Sack Pocket. Press the back button to bring up the Sack Pocket. Use your left stick to highlight the particular thing you wish to pull out of the Sack Pocket. A pumping it. It sucks. It blows. So han fra satten. If only daddy were here to witness it. Sa han det også? Ja. Ok, nå lurer jeg på om dette spillet er segnet for de fra 7 år opp. Kanskje det er derfor det er 7 år, ikke... Akkurat den kommentaren. Altså, også skal man gjøre dette her med all the swampy bits. Jeg vil nok tro at det egentlig er fransk til en eller annen type støvsugerreklame, men vi har jo ikke sånt her i Norge, støvsuger altså. Nei, man har bare ett rom med dop. Altså nå, hvis jeg skal ta og ekstrapolere min opplevelse med til hele verden, eller hele Norge, så er jo det korrekt. Har du ikke støvsuger? Oi. Trenger ikke det, men jeg kun har ett rom. Dette er grunnen til at du ikke er en ekte mann. Men jeg burde kjøpe meg noen nye støvsugerposer, da har du helt rett i. Som apropos. Oi. Jeg tror hvis jeg hadde vært på en date med noen som ga meg kommentaren «Ja, men støvsuger satten har vi ikke i Norge», så tror jeg det var godt. Jeg synes du er veldig fordomsfull. Å, det er litt, jeg har litt sånne flipperspill-assosiasjoner for deg her. Pinball. Ja. Oi. Å nei, nei, Grim! Dødde du av en rotta? Jeg dødde to ganger allerede. Sånn helt uromisk. Vi må få Ragnar til å lage en death counter til oss. Og jeg liker de premiesløyfene der noen har strekket over last og skrevet first. Han er veldig britisk, han der kommentatoren. Jeg er veldig glad i å dilly-dally. Åh, hvordan kommer vi opp dit? Det er jo mye greier der oppe. Hvordan fungerer gameplay-grip? Føler du at altså, kontrollene styrer seg som du vil? Føler du at du blir motarbeidet av kontrollene? Jeg synes... Det fungerer. Jeg vet ikke helt hva mer jeg egentlig kan si. Det er ikke vanskelig. Men her er jeg nødt til å spille med to PR. Det er ikke et... Ja, her må du ha venner. Åh, hvor dumt jeg har ikke har noe. Nei, det virker... Åh, du får ikke lov til å gjøre det fordi du ikke har venner, mener jeg. Ja. Nå føler jeg at vanskelig. Nå føler jeg at aldersgrensen burde bli økt, for altså dette her er jo plutselig mobbing i spillet, og det er jo uvendig. Yeah. Jeg føler absolutt at denne barnetv-sammenligningen er veldig passende, for det er jo... Hele estetikken minner meg jo om sånne barnetv-3D-lagde programmer. Antorangen og sånn? Ja. Det er liksom at ofte liksom, teksturen på de dyrene er alltid liksom et annet tøy eller et eller annet gjenkjennelig. Men ikke typiske mennesker eller dyr. Og det er liksom litt den samme greien jeg har gått til det her. Altså, man hadde den kjeks, den pute, den type ting. Jeg tror du klarte på dette. Two deaths so far. Ja. La oss gå gjennom et tilbrett, og så skal vi prøve å lage oss vårt eget kart. Ja, god idé. Jeg gleder meg veldig til den editor-moden. Jeg er jo veldig glad i Kratos, som jeg nevnte tidligere. Er det noe du har brukt noe særlig? Nei. Sånn level-design, sånn. Du har jo spilt Tony Hawk, og det hadde du jo. Det er det du spilte der, kanskje? Jo, riktig way back. Tony Hawk Pro Skater 2. Så lagde jeg massevis av brett der. Men utenom det, så har ikke jeg... Jeg liker bedre å få underholdningen servert. Ikke at jeg må stå for underholdningen selv. Ja. Hva med deg? Du er jo kreativ, du strikker jo, Lena. Mm.
Er det først noe du har brukt i spillet? Nei, jeg føler aldri det blir så bra som de som kommer fra spillet, så da blir jeg bare fett. Men du høres ja, du liker å lage din egen moro, eller se? Ja, det gjør jeg. Jeg er veldig, veldig glad i å lage min egen moro. Det er jo derfor Minecraft og den type spill fungerer veldig gøy for meg, så lenge jeg har noe som jeg har lyst til å bygge. Minecraft, når vi snakker om noe som vi nevner det, er jo en veldig gøy opplevelse så lenge du har en mål. Men med en gang du egentlig ikke vet hva du vil gjøre, så blir jo spillet veldig, veldig kjedelig. Og sånn forventer jeg også at det er, altså sånn er det jo alt med editor. Så lenge du har et mål, dette vil du lage, du har en visjon du prøver å realisere, så er du jo, jeg er veldig motivert til å forsøke å få det til å funke. Og da kan jeg altså sitte i 10-20 timer i strekk, bare fordi jeg forsøker å lage dette her. Og så klart, det er ikke nødvendigvis for mye framgang fordi jeg ikke kan redskapene jeg jobber med. Men altså, likevel motivasjonen er der uansett. Så hva skal vi lage? Jeg vet ikke, vi må jo se hva redskap og så videre vi har når vi har det. Altså, jeg forventer at det vi kan lage er jo en plattformspillbane. Mm. Det er jo det spillet jeg tenker så langt. Men at vi da kan putte inn forskjellige elementer, eller forskjellige utfordringer som vi er nødt til å løse med spesielle tools. Det er det jeg gjetter på. For vi har jo sett Grim nå få denne pistolen, som both blows and sucks. Og den kan vel trekke til seg... Nei, Grim! Den kan jo både trekke til seg viften og blåse de rundt. Så det er liksom, og den type maskinelle puzzles ser jeg for meg. Men vi vet jo ikke hva flere redskaper man får etter hvert. Jeg synes temaet skal være at vi lager The Division 2. Ok. Vi må jo redde Amerika. Ja, det er sant. Så det må være flagg der i alle fall, og patriotisme, tenker jeg. Mm. Det er bra at noen... Oi! Er det en dyna? Nei, det er ikke en dynamo, det er en luftballong. Og jeg kom ned igjen etterpå, nå trodde jeg at Grim hadde slått seg fast, men det er en katteballong. Åh, oh, jeg spretter. Jeg får ikke med meg at jeg spretter. Det er en kattefjes. Vi tar og ser på den. Ja, du har helt rett. Oi, ja, ok, det er når du kommer på toppen, så... momentumet henger, dytter deg opp, ser det ut sånn. Så det er jo en type fysikkmotor her som manipulerer deg utenfor bevegelsene. Hvordan velger jeg vekk? Ok, sånn. Er det noen musikk her så langt, Grim? Jeg hører jo bare litt av lyden, men jeg har ikke hørt noen musikk her. Nei, ikke. Det er veldig lite musikk, hvis det er noen musikk eller annet. Føler du at det burde vært musikk at det mangler, eller er det helt grei opplevelse lydmessig uten musikken? Det er helt greit. Det er mye ting og tang, og bips og bops som bipper og bopper. Så det går helt fint. Jeg har ingen problemer med lyddesignet her. Tror du det hadde vært bedre hvis du hadde fått på din egen musikk i bakgrunnen? Ville du fått en bedre opplevelse? Eller er det helt greit at du har kun med gameplay, volym og lydeffekter? Jeg liker å ha min egen musikk på uansett hva jeg spiller, så det er alt blir bedre. Hvis du da for eksempel hører på... jeg vet ikke hva du hører på, jeg. Poenget er at musikken har jo mye personlighet. Musikken gir jo deg en Sims-stemning og setter deg i liksom en... setter deg in the mood, sant? Oi. Altså, dette gameplayet her, jeg... Det er for intens for meg. Jeg føler at du ikke helt lever opp til forventningen når du satt i begynnelsen her, Grim. Åh, oh, kom an. Men ja, musikken setter jo stemning, sant? Ja. Og hvis det da ikke er musikk i spillet, så blir jo stemningen litt tom, føler jeg. Hvis man da setter på sin egen musikk, så vil man sette en stemning som ikke nødvendigvis harmonerer med det spillet man spiller. Det. Så jeg savner et mer tydelig musikkuttrykk så langt i dette spillet. For å liksom virkelig understreke stemningen og personligheten. Men jeg hører at det er noe lyd. Oi! Og så den skumle røde tåken der, det er jo virkelig som... som i Quake 3, der er det noen baner hvor man kan falle ned i da. Røyken og ende opp som... vel, du får minus på Frankenstein i hvert fall.
Nå hører jeg noe musikk. Det er litt sånn små greier. Ja. Da er det nok sikkert bare musikken er for lav til å få skikkelig med meg, men det er nok musikk da. Nå kan jeg ignorere de siste 5 minuttene med klaging fra meg, det går helt greit. Jeg hadde påslått musikk litt sånn som Divinity Original Sin, der det er liksom noe som, hvis du legger merke til det, så er det fint, men som regel så går det bare i bakgrunnen. Noe sånn hadde passet her. Ja, altså det skal være en type stemningsskapende heller enn noe som... Du trenger ikke et Guile Theme her, for å si det sånn. Selv om Guile Theme fungerer jo med alt sånn som vi har fant ut forrige gang. Jeg merker jeg blir veldig sånn forvirret av at du går inn en plass og kommer ut en annen plass og bare... Ja, for vanligvis plattformspill pleier å gå fra venstre mot høyre. I hvert fall det er det vi har blitt lært opp med vanlig fra Mario. Nå vet du ikke hva konvensjonen er plattformspill som kommer nå til tiden. Men det er i hvert fall en konvensjon som jeg er vant til. Så denne her som da har... Altså han har mer fram og tilbake design på levelsen sin, og det er jo... Noe som er, ikke nytt, men utypisk for meg, for at jeg er uvant med det. Føler du at det er problematisk om å måtte gå tilbake i grunn, eller er det følelsen naturlig? Nei, det er vant med at man går en vei helt til man ikke kommer lenger, og hvis man ikke kommer lenger, så går man den andre veien. Ok, nå ser vi klare dette steg-pøslet. Oi! Ånden ser litt zombie-aktig ut, altså. Oi. Wow. Oi. Nå ble det litt mer truende plutselig. Oi, du glipper av en dings. Det kan ikke vi gjøre noe av. Nå tror jeg at tutorialen er ferdig og spillet har begynt in earnest. Og passe på utfordringene på deg, ser det ut som. Føler du at det har blitt vanskeligere nå til etter banen enn de tidligere, eller er det egentlig samme greien, samme vanskelighetskamp? Oi. Oi! Det er... Jeg liker kattetematikken. Ja, men hva synes du om vanskelighetskampen? Ja, det er jo ikke vanskelig som så, da. Monty! Jeg tror hun der er en sånn crazy cat lady som vi har hørt rykter om, altså. Mm. Så klart ryktet er crazy. Alle vet at cat ladies er verdens mest balanserte og fornuftige mennesker. Vi liker kampen. Oh yeah, you made it to the rooftop. Oh yeah. Hey! Ok, la oss prøve oss å lære oss våre egne baner nå. Nå har vi jo sett litt grunnleggende på hvordan spillet fungerer, og premisset er jo så klart at du skal gå gjennom disse stagene her og løse noen puzzles med de redskapene du har, eventuelt med hvordan man skal manipulere omgivelsene med bare bevegelsene dine. Ja. Det er... Kan jeg... Good grief? Hva er knappet det for noe? Hva? Hva gjør den? Åja, det visste noen griefer deg. Ah, ok. Return to map. Return to map. Ja, dette her er jo et spill som kan spille online, og med sine venner. Jeg har jo sett de på Wasten Bibliotek, de som spiller det der, de har jo ofte spilt to om gangen da. Og da spiller du med to figurer samtidig, tror jeg. Dette her er jo de stagene, dette her er jo det vanlige worldmappet, sånn som de har i Super Mario World og så videre. Ja. Så her er nok ikke, ja, der har vi det. Ok. Create. Create. Storage for your masterpieces. Skal vi ta en moon først? Ja, vi begynner på en moon. Nei, vi tar ikke tutorialsene sånn. gjør vi ikke. Her er det forskjellige stages her. Okay. Ah, the blank canvas. The tormentor of the creative mind. Embellish this place with your inventions, creations, and trappings and love.
to work, young sackling. Remember the little bit. Ja, vi aktiverer alt, så har vi alt tilgjengelig til alt. Oi, du flyr jo. Ohi. Det er sånn som kreativ modus i Minecraft da, at du har at omgivelsen er ikke en trussel i seg selv. Du skal bare lage. Ok, så jeg har en sånn egen fly modus. Unpause. Ok, men hva skal jeg gjøre da? Da ok, firkant. Tools bag. Objects. Jeg så der at det var en customized character box. La oss holde oss unna den. Fordi selv om det er kjempegøy, så kommer det til å ta all tiden i universet. Hazards. Oi, what? Dette er for avansert for meg. Ja, her er det mye menyer og mye greier, så dette her er åpenbart ikke for, ment for en syvåring. Eventuelt, vi har jo fått alle redskapene med en gang, så da blir det jo veldig mye mer blir forvirret over. Men det, så langt virker det som kreativ modus, der er det mye menyer og sånt, så den vil jeg ikke ha befalt for en syvåring. Der må du nok ha, enten være supermotivert, eller helst være litt eldre. Ok. Oldschool. Jeg vet ikke hvorfor du ble oldschool av å plassere en motor, men greit nok. Jeg får ikke lov å putte den noen sted. Ja, du må sikkert plassere den på noe du allerede har plassert. Det er noen vegger. Sensors, tools, adventuring. Objects, tenker jeg vi vil begynne på. Hva er en poppet cursor? Åja, det er sånn markere området greier. Ok. Da tar vi en corner editor. Du har vel ingen corner du kan edite akkurat nå. Jeg tror du er nødt til å plassere inn noen base tiles først. Hvor finner jeg base tilesene? Jeg tar og går videre mot høyre, en gang til. Kjøttbrett, kanskje? Hva sa du? Det var noe som så ut på et kjøttbrett. Ja. Ultraviolet. Ta den boksen mot høyre. Capture object. Er det noe mer til venstre? Nei, ikke til venstre. Sticker, cutter, paint, hazards. Jeg tror nok dette her er menyer, så drit i dette her akkurat nå. Ja, men det er jo ikke det der man har ting da. Oi. Oi. Og den viser hvor langt du kan fly med den før han disconnecter deg. Ja, for det er jo ikke noe annet på kartet. Nei, du må jo plassere alt av scenery, så vidt jeg forstår. Sånn ja, den eneste knappen som gjør noe annet enn rewind og så videre. Det er den menyen her. Ja, det er jo den menyen. Det er jo den menyen. Hva andre ting har du der? Åh, er det den? Ok. Goodies bag. Er det noen goodies? Base materials. Ja, så kan du for eksempel ta en square. Oh yeah. Nå har du det, og de der kan du scale sikkert også. Ja. Nå begynner vi å snakke altså. Så har du en svær firkant du må klare å forsere på en eller annen måte, og da kan du bygge inn... Oi! Og så fysikken slenger de tilbake nok, ok. Ja, bare... Kanskje jeg dytter på de? Nei, tydeligvis ikke. Jo, de ser ut som de pappkasser som kan flyttes på. Ja, men det var en sånn egen dytteknapp. Du dytter veldig sakte på de. Hvis du... Altså, nå ser jeg at du går jo bakover, men det planen du er på, nå er det vanlige planen, dette bakplanet. Kan du også gå frem på en eller annen måte? Nei, jo, det er tre planer jeg kan gå på. Ja, for da må man tenke på det når man designer stage, hvilket av de tre planene man skal bruke. Ok, det var det fant jeg ut på. Det er en type dybde-opplevelse man kan gjøre. Skal vi ha noen basic stone, tror jeg? Basic wood. Oi, feil. Men ja, vi trenger en visjon. Hva har vi lyst til å lage?
Ja, nei, jeg er ikke en masterbuilder. Jeg føler at denne her type ting er sånn som var lett. Åh! Det er lettere å kontrollere selv enn å se på andre gjøre. Men hvis er det noen som har noen, skal jeg lage en spesifikk formasjon, kanskje? Du skal lage en pyramide. En pyramide. Pyramide. Skal vi ha, skal vi ha en Illuminati glass pyramide. Basic glass, ok. Ja. Skal jeg jukse? Dette. Ja, vi bruker et stort triangel. Løp videre mot høyre, løp videre mot høyre. Og så lager du aura på triangelet. Ja. Jeg kan gjøre det med den også. Og så plasserer du den helt bak, tenker jeg. Sånn at det er i bakgrunnen. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kan plassere den bak. Sånn ja. Oi. Nå er det vel kanskje bare en del av bakgrunnen. Nå kan ikke vi bruke den. Det er helt sant. Oi. Oi, ja, nei. Føler du at denne her editoren er clunky, eller føler du at han gjør det du forventer at han skal gjøre? Den er... Det tar nok litt tid å vende seg til den, tror jeg. Oi, jeg lagde et juletre, i stedet for. Jeg ser det. Oi, det var en veldig kul glassefekt, da. Oi. Men nå har vi jo sett på å plassere blokker. Har du noen sånne funksjonsbrikker du kan plassere? For eksempel sånne jetpacks og sånne ting som kan gjøre at vi kan interagere med omgivelsen på en ny måte? Tools. La oss se om vi finner noen tools. Ja, nå tror jeg vi er inne på litt mer avansert. Og du vil heller på godis og se om det er noe der. Ja. Functions. Ball. Legg ned en ball. Ja! Kanskje jeg... Henger han fast inn i blokkene, kanskje? Ja. Det er så planen. Ja. Får jeg legge den ut her borte i stedet for det. Nei. Ja. Hei! Kan du plassere ned en kval som spiser et hål? Boom. Dette er quality entertainment, people. Jeg føler faktisk egentlig at denne her editoren virker såpass kompleks at vi heller burde gå tilbake til ordinært gameplay. For det ser ut som altså, det er veldig mye man kan gjøre her, men det er også noe man må sette seg ned i, og virkelig altså, sette seg inn i hvordan det fungerer. Og vi kjenner dessverre ikke spillet godt nok til å kunne få nok ut av det. Ja, nei, men det virker som du har veldig mye frihet til å... gjøre det du vil, altså. Det er mye valgmuligheter her. Ja, det virker som er at det er en spennende plattform map editor. Så hvis du er glad i plattformspill med kule måter å løse ting på, så har du mange muligheter i den editoren til å lage kule ting. Og siden hele greien er online, så forventer jeg også at man kan publisere mapsene, og at folk kan spille dem på en eller annen måte. Enten ved at de er venner dine og du kan dele dem med dem, eller med at det er en sånn type random at du kan finne eller publisere det med en kode som folk kan finne, sånn som i Mario Maker. Ja. Og det betyr at det sikkert finnes online communities for kule maps og den type ting, og da er jo egentlig, hvis du liker denne typen plattformpuzzler, så vil jo spillgleden være uendelig, fordi det alltid er folk som lager kule ting. Ja. Så det er veldig spennende. Så jeg tror at den online aspekten for en mer involvert spilling kan være veldig, veldig kult. Absolutt. Det er... Har dere spilt Mario Maker noe særlig? Jeg bruker jo det som damelinje. Jeg har ikke spilt det selv, men jeg har sett en del videoer av det. Ja, det er vel kun på Switchen og på Wii U-en, er det ikke? Ja, det er på Switchen i hvert fall, det nyeste. Har du Switch? Nei, jeg har ikke Switch. Men jeg har tenkt på å låne det på biblioteket flere ganger. Ja, det er jo sant. Både biblioteket har jo Switch til bruk i biblioteket, så klart. Så når vi åpner skikkelig igjen, så er det jo bare mulig å komme innom og prøve Switch. Nå er det vel Sletten som har det på seg. Og HV-biblioteket, dere har det kanskje også, tror jeg. Ja, vi har en Switch som er tilgjengelig foran. Your
Og så er det jo sånne mini-switcher som kommer tilgjengelig på filialene snart, så det vil være mulig å prøve alt mulig det vi har av Switch-spill i biblioteket hvis du har lyst til å prøve konsolen, og prøve spillene så klart. Oi, her er det en boss fight. Det er fremdeles på steampunk-tematikken, føler jeg. Klart den er laget av kopper og karene, så den er jo ikke nødvendigvis... Det er jo en veldig sånn hjemme... Man kjenner seg igjen i omgivelsen, dette er som det hjemmekoset, altså. Ikke hjemmekoset nødvendigvis da, men veldig hjemmete. Fordi dette her er jo ting man kan ha sett på kjøkkenet. Så du føler fremdeles den der gjenkjennelige estetikken som har vært hele veien. Altså selv om liksom, du er kanskje en syvåring, og din opplevelse for verden er i hovedsak det du ser hjemme i ditt eget hus, så kjenner du igjen disse objektene fra deg. Og det vil jo kanskje gi en bedre tilknytning til spillet, enn mer abstrakte fenomener. Har du spilt Mario Maker, Lena? Nei, jeg er ikke så veldig glad i plattformspill, skjønner jeg. Ja, men har dere Switch? Ja. Og der har du noe annet enn New Horizons? Nei, hva heter det? Animal Crossing. Yes. Jeg har Animal Crossing, Pokémon og Divinity Original Sin, så jeg har ganske svære spill. Ja, det er spill som tar mye tid, så da er... Ja, men det er mye plass på Switchen. Ja, sånn sett, ja. Hvor mye plass har den, Switch? Jeg husker ikke. Jeg vet ikke hvordan du er glad til å vinne over den bossen der, for jeg føler at han dultet deg. Men du vet at det er bedre enn meg, Grim. Du er åpenbart flink. Jeg er tydeligvis den beste Little Big Planet-spilleren noen gang. Ja, du kan da bli en profesjonell Little Big Planet e-sports-spiller. Bare gi meg en sponsor. Jeg er ledig. Hører dere der ute, hvis dere vil sponsre Grim sitt Little Big Planet 3 e-sports-karriere, så er han åpen for tilbud. Ja, EG Gaming og alle de andre. Hvem er det vi har i Norge? Telenor-ligaen, hvem er det som... Noravind, som er den største i Norge, tror jeg. Eller, det, nei, sorry, det er helt sikkert helt feil. Men Noravind er stor innenfor Street Fighter, i minste. Ja. Ja, jeg må nok dessverre si at jeg egentlig ikke har særlig oversikt over den norske e-sportforeningen. Jeg vet så klart om den som var i avisen på litt siden, som egentlig høres ut som de driver på sitt eget løp, og på ingen måte representerer norsk e-sport, men de forsøker heller å melde sin egen kake. Så problemet er vel kanskje at vi ikke har et forenende organ for e-sport i Norge. Ja, det burde jo gå under Norges idrettsforbund, spør du meg, men... Ja, jeg er helt enig, men jeg forstår jo at altså, det kan godt være en underdivisjon av Norges idrettsforbund. Ja. Men det bør være en seriøs aktør, ikke noen som bare prøver å profitere for egen skyld, at de prøver faktisk å fostre denne her elektroniske idretten på en eller annen måte. Ja. Jeg tror vi har litt fant støtte for at Flossartmannen var ond. Oi, ja! Ja, da han. Bovler fra... denne barne-tv-greien. Kikkelikokos, ja. Bovler. Jeg visste han var... Oi, han har manipulert oss! Ja. Ja. Hun kattet av og var egentlig ikke ond, hun bare prøvde å advare oss mot at sønnen hennes var ond. Men det var jo det jeg sa hele veien, at kattedamer er jo ikke gale, de er de mest fornuftige menneskene i verden. Så dette her understreker jo bare den. Mhm. Japp. Yep. Og gir oss ikke stol på folk som har sitt eget fjes på luftballongen sin. Det er en god moral å ta fra dagens episode, jeg er helt enig. Men jeg føler dere at denne typen, at man blir forrått av sin mentor, er det passende innhold for en syvåring? Ja, altså, man må bli kastet ut i livet før eller siden. Så... Ja, du må få på deg støvlen og bli kastet ut på det dypeste i sjøen før å lære å svømme, det er helt sant. Tenker du dette er traumatiserende, Lena, eller er det helt innenfor? Altså... De fleste barn nå til dags, de ble ikke skremt av sånne ting som vi ble skremt av når vi var små. Jeg tror heller ikke jeg hadde blitt skremt av det. Sier du at putter du gremlins på foran en syvåring i dag, så var det... Så var de flott dagen etterpå. Ja.
tror ikke Gremlins er så superskummelt. Nei, det bare gir de Blair Witch med en gang. Jeg tror ikke de klarer å følge med på det, for de bare blir, tar frem mobil 90% av tiden. Og jeg har kids som hatt det dags med de mobiltelefonene sine, og YouTube-sene sine, og internetsene sine. Også er det din katt. Se katten, han så ikke fornøyd ut på å være på skipet. Det var noen chipskatt. Beklager jeg til å avbryte. Nei, nå har jeg helt glemt at det er greit. Det var sikkert veldig, veldig viktig uansett. Ja, det var et eller annet om at barn hadde det så bra ennå til dags, så min tid. Ja, det var nok den viktigste digresjonen. Men jeg liker moralen så langt i dette spillet om at ja, du må stole på kattedamen. For det er jo en regel man kan ta med seg til virkeligheten, tenker jeg. Og hvis noen er glad i katter, så er det åpenbart personer du kan stole på. Helt sant. Hvordan går det med katten, Ingrid? Det går jo fint, det. Den er... Jeg har begynt å forstå at vi, menneskene, vi sover om natten. Så hvis han vil ha oppmerksomhet, så er det best å gjøre det på dagen. Jeg liker å si at han begynte å forstå. Ja. Jeg antar at det ikke har vært sånn hele veien. Det antar du helt riktig. Jeg tror egentlig at fordi vi har vært så mye hjemmekontor, så har han ikke helt... så er han litt vant med å få oppmerksomhet hele tiden. Mens nå når vi begynner å åpne igjen og de er vekk mesteparten av dagen, så... Jeg forstår han at han kan sove når vi er vekke, og vi får oppmerksomhet når vi er tilbake. Ja. At kanskje han får litt sånn for mye oppmerksomhet også, at liksom han ja. Faktisk trenger litt pauseperioder heller enn hvis han er hjemme alene hele dagen, og blir understimulert. Det kan jo være noe greier. Vi burde fått med oss en katteekspert på dette programmet en gang, sånn at vi kan diskutere de viktige temaene. Vi sa jo nettopp at... Kattespill? Jeg tror jeg har tatt og bestilt et par brettspill til katt til biblioteket. Katter i sekken, blant annet. En kattetematiske digitale spill. Har vi noen Catwoman-spill på biblioteket? Jeg tror nok dessverre ikke vi har det, så det er nok ikke nok kattetematerende spill. Katter ofte, altså de pleier å figurere i spill, men ikke nødvendigvis som hovedtema eller hovedkarakter. Det er synd at det spillet som, der du er en katt som skal gjøre best mulig destruction, at det ikke er et sånn bibliotekspill. Destruction, altså, det er sikkert på at du ikke tenker på Goat Simulator nå? Nei, det er et spill der du spiller som katt, og så skal du i løpet av kortest mulig tid liksom ødelegge mest mulig i rommet, sånn, ta ting ned fra hyllene og sånn. Skubbe de her bordet. Jeg er ikke kjent med dette her, altså. Jeg husker ikke hva det heter, så det er bra. Men jeg vet at det er jo et annet kattspill under utvikling, der du skal være en katt som opplever verden, altså du går rundt som en katt. Og så skjer det mye greier rundt deg, altså rimelig dagligdags mysterie greier. Skal du løse det som katt? Jeg fant det. Det heter Cat Lateral Damage. Cat Lateral Damage, ja. Jeg må google det etterpå for å tipse. Nei, jeg husker at jeg spilte jo så klart Garfield-spill på Commodore 64 da jeg var yngre. Men de var jo ikke nødvendigvis verdens beste spill, og Garfield er jo ikke nødvendigvis den mest sympatiske katten som jeg har stor forskjellighet for. Så det er kanskje like greit at det ikke har kommet noen nyere Garfield-spill de siste i våren. Oi, sjekk på Pomodoren på han, ass. Stoler dere på en mann med slikt hår? Med slikt og hår? Han her gir ingen med en, gir meg ingen grunn til å ikke stå på han. Hva med deg, Lene? Føler du at han oser troverdighet? Ja, det virker som om han har peilen på hva han sier. Han sier du må finne klinkekulene. Han kunne jo danse litt, jeg tror han er glad i Elvis. Kanskje det der er faktisk Elvis? Alle vet at Elvis er ikke død, men kanskje han har bare flyttet til spillmediet. Det er ikke den mest urealistiske Elvis-teorien jeg har hørt.
Den mest urealistiske er vel at Elvis ikke dør, generelt. Jeg vet ikke om han oser noe særlig mer enn brylkrem, men vi får nå bare gjøre det enn... Og jeg tipper han har sånn skikkelig rar parfyme, sånn aftershave. Og han oser det også. Han oser nok X. Det er bra å bruke deodorant, men det er viktig å ikke bruke for mye. Da må jeg bare understreke. X. Det takes me back. Da må jeg tilbake til ungdomsskolen, helt sant. Ja, men nå er faktisk klokken 5 minutter på, så jeg tror vi må ta og begynne å nærme oss og gi oss etter hvert. Du kan jo ta og skrive, spille ferdig levelet, tenker jeg, for nå er den her gøye Elvis-imitatoren kommet. Men etter det så er det nok dessverre slutt for dagens underholdning. Jeg tror han vil at jeg skal gjøre et level. Et en slags hub i en hub-dings, tror jeg. Ja, men vi må jo se hva han forsøker å lure oss til, da. Jeg føler at jeg kanskje legger det fra meg akkurat nå. Litt for cliffhanger for meg, altså. Jeg er ikke glad i cliffhanger. Du er bergtatt av all spenningen. Altså, det er jo noe charmerende og appellerende med hele det visuelle uttrykket, og lyden også, som jeg hører svagt i bakgrunnen der. Altså, det er jo en helhetlig opplevelse som trekker deg inn på en eller annen måte. Ja, ja. Altså, jeg føler at de har liksom litt samme greien som Lego-spillet utfilte, men det er et eller annet stikken som jeg føler er mer appellerende. Selv om jeg er veldig glad i Lego, så er det liksom et eller annet mens Lego drikker på skjermen, som ikke funker for meg. Men dette her funker veldig bra. Har du noe sammenlignet der, Grim, mellom, altså mellom Lego og noe med denne her? Har du noen preferanser? Det er et vanskelig spørsmål. De er unike på hver sin måte. Jeg er usikker på om det er noe... spesifikt jeg foretrekker over det andre. Jeg er jo egentlig, i motsetning til det ene, så er jeg jo veldig glad i plattformspill. Men det er jo ganske mye plattformaktige ting i Lego også, da. You're gonna need an expanded repertoire to get the marble cloth, kid. Det minner meg litt om Unravel, som også har garnrelatert små. Men det har jeg ikke spilt det. Jeg fikk jo med meg at Pia har et arrangement ute på Fana med det, så det er jo... Vi hadde det i live. Ja, du hadde det i live? Ok. For er det jo også sånn plattformbasert? Ja, men den som spilles mye, i hvert fall på sletten, er Unravel 2. Det er sånn co-op, der du må bruke begge figurerne for å løse oppgaver og komme deg videre i plattformspillet. Så det er veldig gøy. Skult ut. Jeg er nødt til å prøve den en gang når vi kommer tilbake fra korona. Vi får se. Jeg har ikke gjort klar switchen på Oasen til utlån, eller til bruk i bibliotek enda dessverre. Og jeg tenker at det er ikke det viktigste nå før folk faktisk får til å være der. Men det vil nok skje. Ja, men du kan jo bare ta med deg den. Hei, prøv. Ja, det hadde jo gått fint. Men jeg så i sted forresten, Grim, at du hadde en sånn byggemeny. Har du mulighet til å bygge ting her nå? Ja, det var et pussel i sted der jeg kunne bruke... der jeg kunne komme meg til et nytt sted med å putte på noen klistremerker på noen objekter. Men jeg fant ikke de med en gang, så jeg tenkte skulle ikke bruke resten av tiden på å lete gjennom menyer. Ja, for nå kan jo det virke som om spillet prøver å inkludere altså den kreative byggedelen med gameplay generelt, og det er jo kjempekult, synes jeg. Ja, absolutt. Så det virker jo som altså, vi har egentlig ikke kommet til kjernen av gameplayen med denne timen her, så man må sikkert gjerne bruke mer tid for å få med seg hva spillet egentlig har til. Og det er jo litt skuffende, dessverre, for vårt format, at vi ikke får gi deg da, en skikkelig innsyn i faktisk hva spillet tilbyr. Men det er noe sånn, det går med tidsbegrepet mye. Tidsklemmer i... Ja. Jeg føler dette spillet er laget av katteelskere, altså. Ja, for de slemme hunder... Kjempeslemme. De slemme hunder er logisk nok, og de snille er katter. Det er jo en universal univers, rett og slett. Hvordan går det med hunden, forresten? Veldig fint. Vi fikk nesten en katt i den, men så ødela han. Hvordan ødela han? Bjeffet han? Ja. Så han er ikke så redd for hunder.
så han kom liksom nærmere, for han var litt selskapssyk. Og så var Balder helt rolig, så han kom helt nærme, og så bare klikket han helt opp, og han var sånn, nope. Oi. Jeg føler at du har gått fra liksom koselig engelsk landsbyen til liksom midt i Boston, eller noe. Nå er du plutselig i USA. Mest på grunn av neoen og cowboy-estetikkene. Og så klart vår gode selve sin impersonat og venn. Nei, men du er faktisk noe femmer, så vi må ta og... Jeg tror faktisk vi må ta og gi oss det. Mm. Ja. Og så kan vi kanskje si klokka er tre. Tilfellet noen ble forvirret min. Skal jeg klokka fem? Ja, det er jo det. 15, vet du. Ja, det er nok klokka fem et eller annet sted i verden, men da må vi nok til Finland. Ja, men vi kan jo ta og gå gjennom spillopplevelsen her da. Nå har du jo spilt en liten stund, Grim. Hva tenker du? Føler du at det har... har det levd opp til de forventningene dine? Har det gitt deg noen nye opplevelser? Hva tenker du? Jeg har sett gjennom linsen av hva jeg hadde likt selv når jeg var rundt 7 år gammel, så tror jeg dette her kunne ha tatt utrolig mye tid fra... Jeg kunne ha brukt mye tid på dette her når jeg var liten. Det er utrolig masse baner, ser det ut som. Du har 100% platinum-greien som gjør at du har lyst til å gjøre banen om igjen for å få tak i disse her stickersene og objektene og den slags. I tillegg så har du muligheten til å lage dine egne baner. Og når du har tiden til å kunne lage de sånn som du, akkurat sånn som du vil ha de og den slags, og dele de med folk på skolen, så det virker som en uslåelig kombo for min del, altså. Men du sier at når du var yngre, tenker du at altså, du på et tidspunkt appellerte deg til lenger denne typen gameplay? Ja, altså gameplay i seg selv er jo ikke så, er ikke noe gale. Altså man hopper med X og man beveger seg med joysticken og så videre, men jeg vil gjerne, når jeg spiller spill jeg liker å spille selv, så vil jeg gjerne ha en litt mer kuratert opplevelse. Der, som er med mer målretting og mindre fokus på det kreative og ja. Her skal du lage... Akkurat nå er det litt for åpent for deg, tenker du? Ja, jeg er ikke så glad i sånne store åpne spill. Når jeg spiller gjennom GTA for eksempel, så når jeg er ferdig med storyen, så vender jeg dessverre sjeldent tilbake til spillet. Hva med deg da, Lene? Hva inntrykk har du fått så langt? Jeg ser jo definitivt hvorfor det er et populært spill på Oasen. Ser jo hvordan du kan bruke veldig mye tid på det. Men når det er så mye plattformgreier i, så tror jeg ikke jeg hadde spilt det selv. Vi har jo snakket om at du liker å se på spill mens du strikker og så videre. Ville dette vært et spill du ville likt å se på som TV-underholdning? Ja, kanskje ikke så investert i historien om å finne klinkekulene og få de blinkende ballene tilbake i T-boksen. Nei, kanskje ikke. Nei, for min egen skyld, jeg synes jo at dette, som Grim sier, dette er et spill, hadde jeg vært mye yngre, så hadde det vært et spill som hadde spist så mye tid. Fordi det er jo en kul plattform, og det har en 3D-element der som også gjør at altså, det er ikke bare frem og tilbake på ett plan, du har liksom en dybde du må forholde deg til også, som gjør det gir mye mer mulighet til kompleksitet. I tillegg er jo hvordan man løser utfordrende veldig, veldig stort, fordi du har alt mulig hjelpemidler og forskjellige fysikkelementer og den type ting som kan være kjempekult å måtte løse. I tillegg har jo den hele editor-funksjonen der du kan lage brett som du vil, enten hvis du har en god idé, eller hvis du har en type utfordring du skal lage, som du kan dele med venner, og du kan spille det sammen med folk. Så det er jo liksom både gameplay i seg selv, at du kan spille og ha det gøy, du kan ta og lage dine egne stages, og lage dine gøy på den måten, og så er det sosiale aspekter, at du kan både spille sammen med noen andre, og da dele de stages du har laget med noen andre. Så jeg tror at her hadde jeg ville spilt den type spill nå, så hadde jeg brukt veldig, veldig mye tid på det. Hadde dette eksistert for 20-25 år siden, så hadde jeg brukt veldig mye tid på det. Men vi kan ta og helt på tampen ta og se hva dere egentlig tenker, om dere har lyst til å spille dette videre, eller om dere egentlig er fornøyd med dette her nå. Du kan ta og gi meg et ja eller nei, du Grim. Er dette noe du vil prøve å ta videre? Nei, altså nå...
det er mitt neste steg nå, det er å avinstallere og slette save-files. Og... Men det er kjekt å vite hva det går i, sånn at man kan skikkelig anbefale det til den yngre garde. Mm. Hva med deg, Lene? Yay or nay? Nei, men også definitivt noe jeg kommer til å anbefale. Ja, for min egen del er det også nei, dessverre. Som sagt, det er superappellerende. Det er mange deler med det som jeg synes er superfascinerende. Men jeg er dessverre ikke der i min spillhverdag lenger at det er denne typen spill jeg vil spille. Så kanskje er det aldersbasert at man passer, den spillet passer bedre for deg når du er yngre, fordi du har den type kreativitet. Kanskje er det bare fordi at min smak ikke er der lenger, det vet vi ikke. Spillet ser uansett utrolig kult ut, og jeg tror veldig mange vil like det. Så hvis du ikke har prøvd det, og du føler at det ser appellerende ut, så er det jo da enten å kjøpe det hvis du vil, eller låne det her fra biblioteket. Da går du inn på bergenbibliotek.no, søker opp Little Big Planet 3, så er det bare å bestille. Eventuelt du kan komme på biblioteket hvis du ser at vi har det inne. Vi har jo litt redusert åpningstid nå for tiden, men det er bare å sjekke på nettsiden vår, bergenbibliotek.no, så får du full oversikt der. Men da er vi litt over tiden, og vi må faktisk dessverre gi oss for dagen. Takk for at dere har vært der og sett. Jeg heter Lasse, og med meg har hatt Lene og Grim. Vi får snakkes forhåpentligvis om en uke. Vi vet jo ikke hvor ofte dette showet kommer til å kjøre, fordi vi gjør jo det fra hjemmekontoret. Men til neste gang, vi får snakkes. Ha det bra! Ha det bra!